Fra 1. april 2010 er sikkerhetsstyringssystemet obligatorisk for alle norske fiskefartøy over 6 meter. Sikkerhetsstyringssystem dreier seg om å ha et system som legger stor vekt på sikkerhet og vedlikehold, for å unngå at fartøyet blir liggende uvirksomt fra fiskefeltet. Reder Jens Kristoffersen fikk føle dette på kroppen da Sjøfartsdirektoratet kom på uanmeldt kontroll ombord i Korsnesfisk. Nei, det hele begynte jo i Svolvær, under sildfisket, der det lå masse sildsnørpere i Svolvær med kai. Og der vi fikk uanmeldt inspeksjon av Sjøfartsdirektoratet. De hadde en sånn kampanje om høsten da. Og da fikk vi altså seilingsforbud på grunn av en del pålegg som vi hadde glemt av. Eller i alle fall ikke ordnet opp i til rett dato. Det medførte at vi ble klappet i kai og måtte ligge der og ordne opp i det i 2-3 dager. Mens nabobåten og kameratbåten min, han seilte rett ut på sildfeltet og kom i fiske samme dagen igjen. Fordi at han hadde et system som passet på vedlikeholdet og alt det der sikkerheten han bor. Så han hadde ingen pålegg å kunne seile rett ut. Det var flaut. Så da bestemte vi oss for at her må vi gjøre noe. Dette går ikke an. Vi er nødt til å gjøre et tiltak for å få et system som passer på alt det her som det er å huske på. Det er å ha båt i dag. Så det er ganske mye. Masse å tenke på i det. Så da startet hele prosessen. Da kontaktet vi et firma som har hjulpet oss med å implementere jobber i forbindelse med sikkerhetsstyringssystemet. Gjennom å involvere mannskapet kan rederiet finne ut hva som kan gå galt, hvor sannsynlig det er, og hvilke konsekvenser det har. Dette kan settes i system og følges opp over tid. På denne måten får selskapet et forhold til risikoen, slik at man kan forholde seg til den for å unngå skader på folk, materiell og miljø. Sikkerhetsstyringssystemet ligger litt i ordet. Det styrer sikkerheten ombord. Det er med å ivareta sikkerheten til mannskapet ombord i båten, og ivareta båtens sikkerhet. Vi har også et vedlikeholdsprogram. Og det er egentlig noe av det samme. Det ivaretar vedlikeholdet på båten. Og igjen så vil det koke ned til sikkerhet det også. Jeg trodde at det skulle bli nok et superprosjekt, for å si det sånn. Jeg var usikker på hvordan vi skulle få det her til å fungere og omsette det her til praksis. Og omsetter det til den verdien som det skal ha for rederiet. Men jeg er positivt overrasket. Mannskapet har mottatt det her godt, og det er faktisk dem i dag som driver systemet mest. De er inne i det, og det er jo en levende organisme det her, for du forandrer jo hele tiden. Det er jo et system som du må jobbe med kontinuerlig. Du kan ikke bare liksom legge det i hylla og la det være der. Det her bruker vi bevisst. Det handler også om å unngå uventet verkstedopphold og store kostnader til reparasjoner. Vi har registrert alle jobbene som skal gjøres ombord i båten. Det har vi faktisk gjort selv. Det har mannskapet selv gjort. Altså, vi har på en måte laget det systemet selv. Der vi har bedt om at sånn vil vi ha det. Og så det her firmaet som vi har engasjert av, de passer på at vi gjør disse jobbene. Da får vi en mail, eller vi har det på data, så får vi jobber tilsendt og bor i båten med jevne mellomrom, med jobber vi skal gjøre. Og det er ikke bare skipperen, men det er også maskinisten, og det er kokken, og det er mannskap for øvrig, og styrmen, og alle. Alle er engasjert. Og hos oss har jeg vært litt bevisst på at vi har implementert alle ansatte, sånn at man på et tidlig tidspunkt fikk være med og delta i etableringen av det her også. Det tror jeg er veldig viktig. Sånn at ombord hos oss funker det veldig bra. Maskinisten vår sier selv at han er glad for å kunne ha noen som passer på at han husker på ting. For det er ikke bare å huske på alt. Det synes han er kjempebra. Det her systemet her som vi har, det har vi også implementert mannskapet sine sertifikater og helsetester. Sånn at det vokter over disse dokumentene til dem også. Mye lettere. Man trenger ikke å gå og tenke hele tiden på og gruble på om man har husket på noe. Og kommer man i kaja, så får man en uanmeldt inspeksjon. Og så blir man klappet i kaja, kanskje i dagsvis, for at de har glemt av å ha service på en flåte.
det går ikke. Ikke i dag. I dag så livet ganske annerledes. Man avhengig av å holde kontinuitet i driften, og økonomien veldig viktig der. Og det, vi føler at vi har tjent inn, i hvert fall på vei å tjene inn systemets hensikt og utgift. Erfaringen min med dette systemet så langt er bra. Vi har spart penger på det. Vi har en sikrere hverdag. Og vi har et system som alle ombord er involvert i. Og det er veldig viktig at de er det. På den måten så får vi en mer trygg arbeidsplass også. Det er helt hellig overbevist om. Men først og fremst så vil det gi en mer stabil drift og en bedre økonomisk resultat. Et sikkerhetsstyringssystem er etter skipssikkerhetslovens paragraf 7 et system som skal etableres og videreutvikles. Systemet skal være dokumenterbart, noe som betyr at det skal kunne fremvises ved et tilsyn fra Sjøfartsdirektoratet. Sikkerhetsstyringssystemet skal inneholde risikovurderinger for farlige operasjoner ombord. Og videre skal systemet sikre at krav fra Sjøfartsdirektoratet etterleves. Herunder at vedlikehold blir gjennomført, og at sertifikater ikke utløper uten å bli fornyet. Et sikkerhetsstyringssystem skal gjennomføres både i rederiet og på det enkelte fartøy. For mer informasjon, se yrkesfisker.no.